velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med Skywars. Wow, så velkommen tilbake alle sammen. Nå har jeg det fantastiske kappløpet til Solo Insane Mode på Skywars. Bare klikke inn og starte. Og nå er det virkelig, virkelig, virkelig en god stund siden jeg har spilt Skywars på kanalen. Og fy flate hvor godt det er å være tilbake til Skywars. Jesus Christ, sier jeg bare på hvor mye jeg har savnet den gamen der. Og skal vi se, da tar vi ut luringen der. Ja da, herlig, allerede ett kill. Det er supert. Skal vi se, nå står den mikrofonen her midt i vea. Det er jo ikke meningen, beklager for det. Sånn, der, nå får jeg armor. Får jeg et sverd også. Ah, supert, ok. Utrolig god start, det satte jeg stor pris på. Skal vi se, speed 2 og resistance potion, ok. Der, han her vil jeg begynne å blokke seg over, tenker jeg. Skal vi se om vi får til å skyte den over. Skal vi se, nei du. Han vil ikke denne her, han er bua, så da feg han ut. Han har begynt allerede veldig fint. Der, nå har vi en til her. Og, klarer vi å skyte den ut? Ja da, herlig. Enda et kill, supert. Da stikker vi over til midten. Kom igjen nå. Da stikker vi over. Der, åh, nydelig. Nå er vi midt da. Åh, han her tror jeg har bra mål. Skal vi se. Åh, han så meg, Åh, shit, han så meg. Han har skutt. Han har skutt. Kom igjen nå. Han hoppa ut selv, han. Det der var ikke min feil. Han hoppa ut selv, altså. Det der var det ikke jeg som gjorde. Åh, på VV-bue. Dæven. Hvor mye jeg har savnet den på VV-bue der. Det er stygt, altså. Skal vi se, jeg skal ta ut der, kanskje. Du må ikke gå over der nå. Nei, og så går han over der. Det er det verste du kan gjøre, da. Nå er jeg så veldig god med bua heller, så det tror jeg nok gikk veldig, veldig fint for han. Men han satt seg veldig mye fare, altså, bare av å gå over der. Han der gir seg virkelig heller ikke. Se der, da. Se her, det var akkurat det jeg sa. Han skulle ikke gjort det der, vet du. Han skulle ikke det. Åh, det var så mye. Første matchen. Dette er seriøst første matchen på, jeg aner ikke hvor lenge. Men det der var seriøst kjempeartig. Første match. Og da vinner vi. Nydelig. Men selv om vi vant første matchen, så skal vi ikke gi oss der. Jeg skal prøve å vinne 3 matcher i dag. Det er målet, for det er veldig lenge siden jeg har vunnet mange matcher på rad. Det begynner bare å bli mer og mer vanskelig, men skal vi se. Her gikk det jo så utrolig bra i forrige runde, så tenker jeg å kjøre på med enda flere runder for å se om jeg har mer løkk i dag. Eller mer lykke, kan jeg jo kalle det også. Skal vi se, fikk vi noe bolle for enchanting? Det gjorde vi. Supert. Da har vi faktisk å enchante en god del av tingene vi har også. Skal vi se, der stoppet datamusen min. Der kommer den tilbake. Den stopper veldig ofte, altså. Jeg må kjøpe meg en datamus. Og det er ekstremt irriterende, for noen ganger så stopper den midt i fight. Og da blir jeg ekstremt sur og oppgitt. Det blir jeg virkelig. Skal vi se, jeg kan ta den her. Jeg kan ta bua mi. Power 1. Og så kan jeg nok ta resten av armoret. Kan ikke jeg det også? Jeg kommer sikkert til å bytte ut etter hvert. Men det skal gå fint. Da har jeg i alle fall et fullt enchantet armor. Og det er jo ekstremt, ekstremt bra. Egg trenger jeg da. Nei, du, jeg trenger egg altså. Skal vi se her nå. Han der prøver å lure seg litt over. Oi. Har du Power 3-bue? Hvilken bue har du, kompis? Hvilken bue har du? Åh, hvor dårlig. Fy flate, hvor dårlig. Kom igjen da, slutt da. Han har flamme på bilen sin. Åh, vi må ha han der. Han har flamme på bilen sin, folkens. Seriøst, det der vil jeg ha. Jeg vil ha flamme på bilen min. En stack med bue. En stack med pila, det går bra. Oi, der er han. Åh, nei, ok, han der må jo. Han der ikke ligger ditt. Hjelp meg. Nei, i swiftness, det var så poison. Nei. Seriøst, det var så dårlig av meg. Men siden jeg hører det så jævlig dårlig på jorda, så tar vi og stikk rett opp til Mars eller Venus eller en hvor enn denne plassen her er. Så tar vi og fighte oppi her. Skal vi se om det blir bedre eller ikke. Skal vi se om vi får ut den her kjappest som mulig. Skal vi se, det tror jeg fungerer, kompis. Ok, det klarte jeg akkurat da. Der stoppet han igjen da. Skal vi se, der kommer det tilbake. Fryktelig trene altså. Det er veldig trene. Men vi skal ta han der. Han der skal ikke få lov til å leve lenge, skulle jeg si. Det hørtes veldig, veldig brutalt, skutt. Men sånn er det. Når du spiller Skywars, da er det kampen om å vinne. Første gang om å vinne, eller i alle fall å vinne. Handler om. Og power 1. Nydelig. Fikk vi i alle fall power 1 i alle fall da. Det er veldig, veldig bra. Skal vi se, ha det, kompis. Jeg har knockback der på svaret mitt. Du vil ikke ta knockback da, det liker du. Men, jo. Herlig, fikk den ut. Superbra. Husk at han så meg også, ja. Han gjorde det, og han så meg. De svarteste går fort når jeg springer.
Det er nesten sånn dette du også. Ja, det. Der han døva. Han livet av gamet allerede. Kan jeg få en liten utfordring her da? Og han har bra sverd da. Han har bra helmet og bra sverd. Og nå er det bare meg mot en annen igjen. Oi, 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 oi. Nå er det avgjørende altså. Nå er det virkelig avgjørende. Hva skal Fredrik gjøre si? Har ikke flere piler der. Der har jeg piler. Kom igjen nå, kom igjen nå. Der, jeg skal da. Nei, kom igjen. Spring tilbake. Sånn. Ikke sånn noen stopper mye med. Nei, nå er jeg død. Nei, ok. Kødde du med meg? Er du seriøs? Hvis ikke muset med å stoppe der nå, så har jeg nok mest stille vunnet. Jeg tror i hvert fall det. Åh, det der så dårlig. Det der så slemt. Men ikke nok med at datamuset vil stoppe, men det blir jo... Jeg er jo så utrolig nærme på å vinne hver eneste match. Det er jo helt sinnssykt. Hva har liksom skjedd? Har liksom det her, hva skal jeg si? Har dere skillsene eller ferdighetene mine bare plutselig bare kommet rett inn i blodet mitt? Eller har noen bare sagt sånn, Duravin, du er en PvP-kjempe. Du skal klare å vinne matcha i dag. Eller hva er det som skjer? Jeg er sjokkert over, eller jeg er mest overrasket hvor mye flaks jeg har i dag. Eller hvor... Hallo, flaks skal jeg snakke om. Jeg er jo god i spillet her, folkens. Hallo. Oi, der stoppet han, ja. Skal vi se igjen. Åh! Der kommer jeg tilbake. Oi, han der er skilla. Han der er skilla. Fy flate, så klart jeg der. Så klart jeg. Det var helt sinnssykt. Det var helt sykehus. Nei, men du klarer ikke det der, nei. Ok, kanskje da. Ja, men sånn, skal vi ta det. Skal vi se. Jeg får ikke til å slå noe. Hvor mange ganger slo han der? Hvor mange ganger slo han der uten å treffe igjen? Det der var jo helt sykt da. Hvor mange ganger slo han egentlig uten å treffe igjen? Wow, virkelig. Det der trodde ikke jeg skulle være lov i gang, eller? Nå bruker jeg Minecraft 1.8.8, så det skal ikke gå an egentlig. Overhovedet egentlig ikke. Sånn, han hadde jo litt bedre armer med meg. Han hadde, ja, skal vi se. Ja, jeg kan si at dette er litt bedre i alle fall da. Mye bedre enn det jeg har før av. Skal vi se, Regeneration, han brukte ikke Regeneration i der. Oi. Dette kan gå hardt for seg, folkens. Skal vi se, vil du ta turen opp, kompis? Vil du ta turen opp? Kom her da, kompis. Kom her da, ta turen opp, du. Ta turen opp. Kom hit. Nei, kom hit, kompis. Ikke stikk av fra meg. Kom hit. Ikke stikk av. Kom hit da. Da må jeg dessverre gjøre slutt. Der gjorde jeg slutt. Beklager, kompis. Du ville ikke engang komme hit. Og da ble jeg ekstremt lei meg for at du ikke vil frata meg. Og nå er vi tilbake igjen. Det er meg mot den siste spilleren som står der, som er der, og han har en pøl. Å, fy frata, han har en pøl. Ok, klarer vi. Å, dæmen, han er rask. Han er rask, vet du. Han her har brukt sånn poison, har han. Han her har brukt poison, han har brukt litt sånn juks i drikk, har han. Noe som jeg skal bruke etterpå på han. Jeg skal prøve i hvert fall å bruke litt sånn gift på han. Der, kom til meg. Kom oppe, bra. Der da, traff jeg han. Fikk jeg han ikke. Jeg fikk han ikke. Men, skal vi se, jeg tror jeg klarer. Ja da, snakker sånn. Nei, han brukte underpøl. Nei, slutt. Bare datt ned. Du får ikke lov. Bare datt ned. Og ja da, enda et vind. Så herlig, så fantastisk moro. Dette er jo utrolig kult da. Ok, men da folkens, kjør. Da starter vi. Jeg bare tar absolutt alt sammen som er i kista. Jeg bryter meg så veldig mye om hva som er i kista, men jeg tar alt sammen, så ser jeg hva jeg får etterpå. Power 1-bue, det er supert. Sharpness 1, den har ikke mer. Leggings, må jeg ha på meg. Vi skal springe over til midten nå. Vi er 9 spillere. Oi. Og det er en som bygger seg på toppen, ja. Hva skal han på toppen der, ja? Hva skal han dit, kompis? Hva skal han dit, tror du? Hva skal han der? Kom i da. 9. Ok, han har ikke så veldig med å hoppe selv, skjønner du. Han har ikke det. Å, vi tar den. Da tar vi den. Nei, du skal gjemme deg, plutselig du nå. Nei. Du får ikke gjemme deg, kompis. Det får ikke lov til. Du får ikke lov til å gjemme deg. Ok, nå må jeg tilbake. Nå må jeg en plass hvor ingen... Nei! Så stopper han, selvfølgelig. Men jeg må... Åh, yes! Power VBA. Åh. Nei, så... Igjen! Tuller du? Der kommer jeg tilbake. Tuller du, altså? Det der er superitrende. Nå må jeg virkelig nesten, så jeg må avklippe sånn her akkurat nå og dra ut og kjøpe meg en datamus. For det her fungerer ikke, altså. Det her fungerer så absolutt ikke. Nå må det til noe, altså. For at jeg skal klare i alle fall å bli litt bedre spill her. De har jo så mye, vet du. Åh, det er så herlig å se. Det er så herlig å se, altså. De har så mye godis.
på seg. Åh, oh, knockback 3 fiskesang. Dette er daske fiskesangen, folkens. Har han noe bedre til meg, egentlig da? Trykker han har det. Han har hjelm, da. Tenk at jeg tar alt sammen, da. Gjør jeg. Så, nei, så stopper han igjen! Så hva er det jeg må gjøre nå, er det store spørsmålet. Jeg tror nok jeg må komme meg opp, ass, tror jeg. For jeg må bygge meg opp i høyden. Hvis jeg har fiskesanger, da. Eller jeg har snøballer. Mange av meg, og så har jeg regeneration, og så jeg tror ikke det er sant til hjelp, kompis. Nei, jeg kaster ned en i... Hvorfor kaster ned dere der? Han kommer til å lure meg, vet du, han kommer til å lure meg. Han kommer til å lure meg, det er ikke noe nytt, ass. Han kommer til å lure meg, vet du. Klarer jeg å få han ned, så blir jeg ekstremt glad, men det tror jeg ikke. Au! Han får til å skyte meg, i hvert fall, det skal han ha. Men jeg skulle gjerne ta med pickaxen, og så skulle jeg ha finne stil nå, også, skulle ha den. Har jeg hatt finne stil her nå, så har jeg blitt så ekstremt glad. Jeg må prøve å bygge meg oppover, jeg må prøve å bygge meg til igjen. Kom her nå, kompis, kom her nå, kompis. Kom hit da. Åh, det er så nærme, det er så nærme. Det er så nærme. Det er så nærme, det er så nærme. Åh, han er så lav. Han er så lav. Bare kom hit, kompis, bare kom hit. Jeg må bare spenne noen piler, tror jeg. Jeg må prøve. Kom, 1,9 oppe. Åh, ja da, han datt ned, og så døffet han. Så fantastisk. Det var seriøst nervefiende, og det var seriøst utrolig morsomt. Og jeg kjenner det nå, så nå pumper hjertet mitt så ekstremt masse. Jeg aner ikke hva pulsen er nå, men den er sikkert høyere enn 150. Det er jeg sikker på. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Skywars. Hvis du likte den, så har det vært kjempekult om du kunne legge igjen en tommel opp, for da har det vært mye mer enklere for meg å vite om du digger det her, og om du vil ha det mer på kanalen. For får jeg masse tommel opp, så lager jeg masse mer av det her. Så ta gjerne også å kommentere. Ta gjerne også å abonner hvis du ikke har gjort det fra før. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.